Jeg heter Rune, bor I Oslo og 45 år. Men vet du hva det betyder om juryen ser at du dårlig? Dårlig? Ja, det ikke bra. Det ikke bra. Jeg her I dag fordi jeg skal gifte meg med min svenske sambo, og tenkte det var smart å ja, treffe litt flere svensker, og ikke minst bli kjent med svenske Talang. Hva det du skal gjøre? Ja, vi får se, men noe magisk, skulle jeg tro. Jeg elsker magi. Ja, så bra. Jeg elsker. Men like mye som Samir elsker magi, så hater Alexander Bard magi. Jeg vet. Du har koll på det? Ja, det har jeg koll på. Hans ondska har spritt seg til jeg vet, men, våra grannar I väst. Vi skal sjokkere Alexander. Ja, ok. Ja. Ja, man litt nervøs. Jeg vet at Alexander litt så der I forhold til det jeg skal gjøre. Jeg håper de kommer til å synes det kul, og at det noe annet enn det man kanskje har sett tidligere. Hallå, hallå! Hei! Det der ser ut som norska flaggan på den der boksen. Hva kan det bero på? Du nordmann? Ja, jeg nordmann, absolutt. Hva heter du? Jeg heter Rune, og kommer fra Norge. Og hvorfor søker du til svenska Talang? Ja, jeg er på Sverige på sett og vis mitt andre land. Min sambo svensk. Vi skal gifte oss I Sverige, så ja, jeg har hørt masse bra om svenske Talang. Men det en liten løk på laksen. Det ikke 100% her. Altså. Vi trenet litt svenske uttrykk innan, og hun har ikke... Ja. Det er inga problem å være nordmann I tävlingen. Bare vi slipper trolleri, magi og sånt der skit, for det vi jævlig trøtta på. Varsågod, Rune. Scenen din. Takk. Da skal vi se. Da kommer jeg ned til deg. Tuff start, du. Ja. Det her paketet, det kommer vi tilbake til, Alexander. Ok, men aller først, Lagaila. Ja. Ok, hallo. Lagaila, har du noen form for fobi? Fobi? Ja, jeg har fobi for spindler. Spindler. Og høyder. Orm. Ok, ex-boykvenner. Nei, ok. Men kan du holde hånda di så her? Mitt hand? Ja, just det. Perfekt. Kan du ta ur det som I denne påsen? Det spindler der? Men hallå? Jeg vet ikke. Hallå, listen. Det går bra. Lagaila, kom igjen nu. Kom igjen nu. Forsiktig. Kom igjen nu, Lagaila! Jeg skojar bare. Det her ingen spindel. Det her en helt alminnelig Rubix Cube. Så, Bianca. Kan du ta den her pennen og signere den? Skriv ditt navn på den hvite. La oss ta den I midten der. Skriv ditt navn. Det begynner på B. Bare B eller? Det Bianca. Ditt navn, vet du. Ja. Jaha. Jättebra. Bianca der. Kan stava til sitt navn. Og så kanskje et lite hjerte der under der. Perfekt. Det var snyggt. Jättebra, Bianca. Så det vi har her, det altså en Rubix Cube signerad av Bianca. Og ditt jobb I dag, Bianca, det bare å sørge for at denne kuben forblir I denne påsen hele tiden. Ok? Så påsatt kuben I påsen. Og Alexander, jeg har noe til deg også. Alexander, jeg har en kub. Og jeg vil at du skal ta og blande en kub. En kub til deg, en kub til meg. Blande den så mye du vil. Og det Alexander nå gjør, det at han blander kuben og skaper sin helt egen kombinasjon. Og det eksisterer 43 trillioner ulike kombinasjoner på en kub. Og når du ferdig, når du nøyd, Alexander, så stopper du. Du nøyd? Okay. Ja, jeg nøyd. Bra. Din kub, min kub. Sannolikheten for at våre kuber helt like, din kub like min kub, 1 til 43 trillioner. Din kub, min kub. Kolla. En side, helt. Oi! Det bare en side, Alexander. Två sidor. Tre sidor, helt lika. Fyra, fem, alle seks sidene helt like. Gi Alexander en kjempeapplåd. Lykke bra, Alexander. Men, David. Ja, jeg vil også. Det her kuben som Alexander blandade. Det eneste som återstår, det selvklart och løsa den.
How fucking good it is! Yes! Oh, oh. Yes! Men, Bianca, har du fortfarande kuben I påsen? Ja. Har jeg rørt den? Nei. Har du rørt den? Nei. Kuben der? Ja. Ok. I denne posen fortfarande selvklart kuben til Bianca. Selvklart. Eller denne kuben har ingen signatur. Fordi denne kuben har aldri eksistert. Denne kuben kun en illusion. Fordi, Alexander, fordi I dag handler kun om en eneste ting. Paketet. Paketet fra Norge. I dette paketet, kjære Alexander, så kunne jeg tatt med ting som dere svensker trenger. Penger. Olje. Gode skidåkere. Men det her handler egentlig om et stort paket til Bianca. Et paket til Bianca. Et paket I et paket. Og I det her paketet, Bianca, så det et paket til. Et gullpaket. Og I det her paketet så det enda en paket. Eller det en kub I en syltburk. En kub som inte går ut og inte går inn. Inte ut, inte inn. Inte ut, inte inn. Men om jeg tar av lokket, så går inte kuben ut og inte inn. Men du signerte en kube, Bianca, med ditt navn og et hjerte. Og Bianca, det her din signerte kube. Bianca, det her min present til deg. Vær så god. Tusen hjertelig takk for meg. Ja, det här var... Alltså... Herregud! Nej, men alltså, jag har aldrig sett något sånt här. Alltså, och det här var ju inte bara tricket, utan det var ju... Alltså, trick på trick på trick. Och så kul dialekt du har också. Tusen tack. Jag är lite svorsk, ja. Jag bara ska wow. Säga om det här, alltså. Först är det Norge. Sen är det trolleri. Sen är det magi. Och sen är det Rubix Cube. Och det måste vara det absolut värsta nummer man kan tänka sig för Alexander Bard. Och sen är det bästa jag någonsin har sett. Oh my God! Det är det bästa, värsta nummer jag har sett. Vilken stjärna du är, alltså. Och tack för att du tog honom till Sverige. Mina herrar och damer, Rune från Norge! Ja. Tack! Tack! Ja, vad bra! Vi ses I finalen! Snyggt! Rune! Oh, shit! Kom, kom, kom! Jesus! Vad skönt! Oh, shit! Otroligt, ju! Oh my god, grattis mannen. Ja, men det var sjukt. Det var jättebra, och av Alexander. Ja, men det händer inte, det är en omöjlighet. Nej. Det du gjorde var magiskt, ja. Det andra var det är otroligt. Det var ju ingenting I det här som man har sett förut. Nej, hade inte du tryckt någonting. Så hade jag tryckt. Jag satt, tänkte jag måste... Du tänkte samma sak? Ja, jag tänkte samma sak. Mm. Ja. Men bra. Ja, finalen, självklart. Välkommen till finalen. Vad ses vi igen. Bra, kom. Jajamän, kramar. Stort grattis. Riktigt stort grattis. Riktigt grym, mannen. Ja, det är bra.